Fuglehunder. Dressur og jakt. Stående hunder. Spaniel og retriever. Av Sten Kristoffersson. Fuglehunder er en kombinasjon av dressurhåndbok og jaktbok. Den beskriver grundig jaktdressur av de stående rasene, som setter, plintre og varsler, de støtende spaniel og de aborterende retriever-rasene. Praktisk jakt med hundene omtales i egne kapitler. Apportering vektlegges stadig mer hos alle fuglehunder, og apportdressuren er derfor vidt bred omtale. Boken informerer også om valpenes atferdsutvikling, valg av valp og hvordan en tidlig kan gi valpen gode vaner som grunnlag for dressuren. I denne utgaven har jaktprøvekapitlet fra forrige utgave har gått ut. Den første delen av boken som omhandler valper, er blitt betydelig utvidet, og kapitlene om trening og jaktdressur er oppdatert og omarbeidet. Det er dessuten tilføyd egne kapitler om blant annet viltsportrening ved blindkobbel og bortering, og om oppdrett og utsetting av fugl. Har register. For å lese mer om boken, klikk linken under.